Cirka 50 meter igjen til start. Der gikk starten og vi er om dagens finale i ponysprinten. Innvendig da Ernst Rolf har utvendig Kolmans Polartøsen lenger ut til Tindra Lill. Det er en kamp mellom Ernst Rolf og Tindra Lill. Ja, den kampen varte ikke lenge. Det er Ernst Rolf som stikker unna med noen lengder. Tindra Lill litt ut av det, og så galopperer Tindra Lill. Dermed er Kolmans Polartøsen oppe som annen. Nærmer seg litt Ernst Rolf inn mot mål, men utrøtt. Tre Ernst Rolf og Linn Flatøne som vinner foran Kolmans Polartøsen. Tredje da to Tindra Lill. Det var Linn Flatøne som tok to overlegne seire med Ernst Rolf. Ja, det var noe etter slutt. Så. Jeg synes du var i spiss i begge gangene. Ja, ponyen er god hans, og da er det ikke så vanskelig. Men du, Linn, jeg har hørt rykte om at du er gammel nok til å ta lisens for travera. Ja, jeg er det. Og hvorfor har du ikke gjort det? Nei, jeg har ikke torsa. Helt enda. Skal ikke si det som det er nå, at det er far din som sier nei? Nei, han hører ikke han oppfallet all, så det er ikke han som sier nei. Men det var et tidsspørsmål. Ja. Ja, for du holder jo på med gamle hester, eller travere, eller så. Ja, jeg gjør det. Jeg har egen kaldblodsmær. Ikke sant? Da ønsker vi deg ute i løpsbanen som ordinær kusk også. Ja, vi får noe så. Takk skal du ha for innsatsen i dag. Hils til Ernst Rolf da. Jeg skal gjøre det.